Dere klager på at det har gått for langt, at alt blir digitalt. Vel, dere har bare sett begynnelsen. Det dere skyver vekk, tar vi imot med åpne armer, og vi prøver alt før vi bestemmer hva som skal få leve. Det var vi som bestemte at bilder kun skal eksistere i 10 sekunder. At alle biler kan være en taxi. Og alle verdens hus et hotell. Selv i søvne bruker vi mobil. Vi trenger hele tiden bedre batteritid, skarpere skjermer og høyere hastighet. Derfor kjøper NetCom din gamle mobil når du kjøper ny. Slik at du aldri går glipp av det nye som kommer. Vi